Det moderne mennesket ble oppfunnet på 1500-tallet. Velkommen til renessansen! Renessansen begynte i Italia i Firenze på midten av 1300-tallet og varte til omtrent år 1600. Syns foreldrene dine at alt var mye bedre før? Det gjorde de i renessansen også, men de fant opp ganske mye stilig sjøl også. Ordet renessanse kommer fra det latinske ordet renasis, som betyr gjenføde. Og det som ble gjenfødt i renessansen var verdier og tradisjoner innen kunst og litteratur fra den gamle antikken i Hellas. I renessansen var de opptatt av fornuft og logikk og enkeltmenneske. Akkurat som i Hellas. Det er viktig å huske på at litteraturen alltid speiler tiden den skrives i. Litteratur oppstår aldri i et tomrom. Renessansefolkenes tro på mennesket henger sammen med de vitenskapelige revolusjonene på 1400- og 1500-tallet. Nicolaus Copernicus og Galileo Galilei oppdaget at jorda ikke er senter i universet. Christopher Columbus oppdager Amerika. Det ble enklere å trykke opp bøker da Johan Gutenberg oppfant boktrykkerkunsten. Svartedauden på 1300-tallet herja hardt i Europa og også i Norge. Og vi har rett og slett ikke noe særlig norsk litteratur fra renessansen. For når du er fattig og har nok med å tenke på å få tak i mat, så har du ikke overskudd til å skrive bøker. Men ett unntak er Absalon Pedersson Beyer, som skrev dagbok i Bergen på 1500-tallet. Og den heter Bergensk kapittelbok, og er rett og slett fra dagliglivet hans i Bergen på denne tiden. En annen bok i samme sjanger er Hamar-krøniken, som handler om dagliglivet på Hamar i samme tid. Og vi vet ikke hvem som har skrevet den, gjør vi vel? Ditemi di questa donna. Renessansen var en nokså død periode i norsk litteraturhistorie, men det var en gullalder i Europa. Renessansen regnes rett og slett som starten på moderne tid i litteraturen. Bare hør her. Munken Martin Luther kritiserte pavekirka og utløste reformasjonen. Han er også viktig for litteraturhistoria, for han oversatte Bibelen fra latin til tysk. Og da kunne alle lese den selv, uten at det var en prest som måtte formidle budskapet i Bibelen for dem. I 1605 ga Miguel Cervantes Saavedra ut Don Quixote. Og her oppstår en ny sjanger, roman. Boka handler om en fattig spansk adelsmann som ønsker å være ridder og gjøre gode gjerninger. Men han havner i komiske situasjoner fordi han ikke klarer å skille mellom fantasi og virkelighet. 400 år etter at den ble utgitt, mener mange fortsatt at det er den beste romanen som er skrevet noensinne. I dag så er jo romanen en veldig dominerende sjanger, men egentlig er den ganske ny. Den er veldig ny i forhold til andre sjanger som lyrikk og dramatikk. De er jo mange tusen år gamle. Men egentlig så er romanen bare 500 år. Ok, det var romanen. Men i renessansen oppstår det enda en ny sjanger. I Frankrike, utenfor Bordeaux, så sitter den franske filosofen Michel de Montaigne og finner opp en ny sjanger, nemlig essay. Og essayer, det betyr å forsøke på fransk. Montaigne bruker alle mulige tema som utgangspunkt, og han drøfter også hva det vil si å være et menneske. Og han skriver om fornuft og toleranse. Et essay har ikke nødvendigvis en konklusjon, men leseren sitter igjen med noen nye tanker og fortsetter gjerne tankeprosessen selv, etter at han har lest essayet. Så når læreren din ber deg om å skrive et essay, så er det en 450 år gammel idé. Og selvfølgelig verdens viktigste forfatter levde i renessansen. William Shakespeare! Han er kjent for komedier, tragedier, historiske drama. Og fortsatt en dag i dag er han den dramatikeren som oppføres mest på teater over hele verden. Så Shakespeare er en typisk renessanseforfatter, fordi det alltid handler om enkeltmenneskets liv og valg. Og vi kan kjenne oss igjen i hans rollefigurer, selv om de levde i en helt annen tid. Siden renessansen oppstod i Italia, så må vi jo en tur dit. Og en kjent bok fra renessansen er av den italienske forfatteren Niccolo Machiavelli, Fyrsten. Den leses fortsatt i dag, og det handler om alle de utspekulerte metodene som en leder må bruke for å holde på makten. Boka er blitt så berømt at Machiavelli skal bli et adjektiv. Og det brukes som et skjellsord for alle som er hensynsløse og dominerende. Særlig sjefer. Og hvis det er noen som kaller det machiavellisk, så er det neppe et kompliment. Renessansen handler altså om enkeltmennesket og om fornuften. Men alt forandret seg til barokken, når alt ble
store følelser og ganske emo.